det var elite at høre. Må jeg se så lidt op? Oh, ja, oh, ja. Han sikkert vi går på vores parti. Helt sikkert på vores parti. Helt sikkert. På vores parti? På vores parti. Det ser jo helt død ud. Ja. Du må læse lidt mere. Du må læse endelig lidt mere. Vi må løfte nu. Oj, oj, oj. Men tager ni vide nu? Tre, men! Hey! Hvor du har tænkt dig? Ingen steder. Ja, men vi redder jo livet ditt. Tak! Hva det med han? Han kanskje utstøtt. Nei, jeg tror bare han litt deprimert. Jeg tror ikke det bare helt forferd. Er det noe vi kan hjelpe deg med? Hør nå her! Du må jo legge fortiden bak deg, kjære venn. Prøv å gjenta etter meg. Hakuna Matata! Hakuna Matata! Ja, ja, altså! Det betyr ingen bekymring. Det er nemlig mottoet vårt. Ja. Hakuna Matata! What a wonderful phrase! Hakuna Matata! Ain't no person raised. It means no worries for the rest of your days. It's a problem free philosophy. Hakuna Matata. Hakuna Matata. That's your motto. What's the matter? Nothing. What's the matter with you? Those two words will solve all your problems. That's right. Take Popeye. Why? When he was a young work art. When I was a young work art. Very nice, Pumbaa. Thanks. He found his own electricity.